Hva har fått deg til filmen? Jeg ble lurt inn i denne kunstige verden. Neida, regissør Jonas han sendte meg manuset og kom han til Bergen og fortalte meg litt om hva han ville formidle, hva han ville og hvor mye det betydde for han, så da sa jeg ja til å være med. Hva tror du gjorde at han hadde lyst på akkurat deg da, til denne rollen? Det er vel måten jeg uttrykker meg på. Og se om det kunne gjøres på film. I hvilken grad er det å være i spillefilm? Litt mer smak? Ikke spesielt. Jeg behandler det jeg jobber med som... jeg kan ikke jobbe med noe med å tenke at dette vil jeg jobbe med videre. Å spille i den filmen har vært en opplevelse. Hva fremtiden bringer det, ja. Det tenker ikke jeg. Det er musikk og tekst det jeg jobber med, så. For det å drive med film er ikke noe du egentlig har tenkt på i det hele tatt? Aldri. Det er på en måte et kunstuttrykk som jeg aldri egentlig har vært så veldig fascinert av. Jeg har vært mer opptatt av musikk, stillbilder, tekst. Så det var interessant å se hvordan det fungerer. Helt til slutt, kan du fortelle litt om din karakter? Hvem er det? Det kan jeg ikke fortelle om. Det er helt spoilerfritt. Ja, det kan vente litt.